Hei sann, folkens. Jeg har laget en kort video som viser hvordan vi bruker Flipgrid. Flipgrid, det er en app som gjør at vi kan dele videoer. Flipgrid-appen er et grønt plusstegn, og dere trykker på den for å åpne den, selvfølgelig. Når dere trykker på den, så får dere opp det skjermbildet her. Dere velger at dere er en student, eller student om du vil, og da kommer dere hit. Her må dere tillate at appen bruker mikrofon og kamera. Og det gjør dere på følgende måte. Dere trykker på, og da får dere opp en sånn en, både for mikrofon og for kamera. Når dere kommer inn på det skjermbildet her, så kan dere velge mellom å legge inn en flip-kode eller å skanne en QR-kode. Vi skal legge inn en flip-kode denne gangen, og flip-koden for mandag, den skriver jeg straks inn i her. Det er DDD 40 BE 0. Og så trykker jeg på den blå pila for å gå videre. Denne koden kommer til å være forskjellig fra dag til dag, så følg med på Teams hver dag. Når jeg har lagt inn koden, så kommer det skjermbildet her opp. Og jeg skal logge inn med Microsoft-konto, fordi deres Sokrates-login er en Microsoft-konto. Da kommer jeg inn på innloggingsskjermen. Jeg kommer ikke til å vise dere hvordan dere logger inn. Dere må logge inn med deres Sokrates e-post, altså som den som slutter på skolenmin.no, og deres passord til Sokrates. Når dere har skrevet inn passordet deres og trykt på logg på, så kan det hende dere får opp en skjerm der man har mulighet til å velge at man skal huske passordet. Det kan jo være greit, så slipper dere å logge inn flere ganger. Når jeg så har fått logga inn, så kommer jeg inn på griden min, flipgriden, og den ser sånn ut. Vi skal legge til en video, og da trykker vi på det store plusstegnet som er i midten her. Når jeg har gjort det, så får jeg opp kameraet. Hei, hei. Her kan vi legge til litt effekter, litt tekst, litt emoji, hvis vi ønsker det. Men jeg skal bare spille inn en film. Da trykker jeg på kameraknappen. Hei, hei. I dag så har jeg jobbet med oppgaven min. Jeg har funnet ut hvilket land jeg ville reise til. Og så har jeg vært ute i hvert fall en halvtime og leket meg. Og så har jeg kikket på statsministeren på pressekonferanse. Det var veldig spennende. Når jeg så er fornøyd med filmen, hvis jeg nå vil legge til mer, så kan jeg det. Da trykker jeg på kamera og spiller inn mer. Hvis jeg er fornøyd, så trykker jeg ned i hjørnet på den pila og kommer ut hit. Da får jeg se filmen min. I dag så har jeg jobbet med oppgaven min. Jeg har funnet ut hvilket land jeg vil ha reist til. Her kan jeg trykke på filmen for å klippe den, altså kutte inn i enden. Så, hvis jeg synes den startet litt tidlig. Når jeg er fornøyd med det, så trykker jeg på den grønne V-en i hjørnet, og så på pila. Da skal jeg ta en selfie, for vi må ha en selfie for at lærerne skal se hvem som har lagt ut video. En veldig fin selfie, om jeg må si det selv. Jeg trykker på den grønne pila og kommer hit. Her kan jeg legge inn navnet mitt. Vi vil gjerne at dere bruker deres egentlige navn, ikke noe sånn kallenavn. Da blir det så vanskelig for oss å følge med. Jeg kan legge en titel hvis jeg ønsker det. Og jeg kan legge en link hvis jeg ønsker det også. Det skal jeg ikke gjøre nå. Jeg trykker på den røde knappen for å legge til videoen min. Da er videoen min lagt til. Og jeg avslutter med å trykke på den grønne for å gå tilbake til griden.